Ja, da er du ute på ny tur. Da er jeg opp Elgestien og opp til Bølgensetra. Det blir veldig fint. Det er bare å henge med. Kose deg. Fortsatt ikke sett noen elg. Det stiger godt. Flott bry og greier. Det er digg da. Ikke blir våt på vei da. Det er liksom litt luksus. Nei, bare gi gass videre til Bølgensetra. Vind og regn. Det er veldig fint å gå over her. Helt tydelig. Vi kjører på videre. Vi sliter. Har jeg fått bekreftet? Ser du? Ser du ikke hva som står på viperen? Her står det toppen. Det høres ganske bra ut. Passer egentlig ganske bra nå. Det er greit med vind i dag. Den er litt godt. Og litt frisk luft i kjaka. Det er bra. Fantastisk utsikt, nok en gang. Her borte ser dere hoppbakken for ikke å. Ringer ikke. Nydelig. Fantastisk utsikt, nok en gang. Ikke helt i støtt. Det er det som er moro. Kan ikke vente på godt vær. Må bare gjøre denne planlagt. Kjøre på. Vanlig kommer meg inn på en veldig lite brukt sti, men det er egentlig ganske ålreit. Det var der. Her har gått mye folk for lenge siden. Nå er det på tide at noen begynner å bruke den stien igjen. Så dette er jo helt fantastisk flott sti. Bare tenker bruker, så gror jeg litt. Somme plasser. Det er veldig flott. Bare å gi på.
veien til nydelig utsikt.